Det I motbakke det går oppover, sies det. Det bare ljug. Det I motbakken den går lengst ned. Til et eget grunnfjell av stahet og viljestyrke. Hvor den tøffeste motstanderen en stemme I hodet som ber deg bremse, stanse, gi deg. Det I motbakken du må I kjelleren etter krefter. Hvor du taper, hvis du ikke vinner over deg selv. Hvor du viser hva som bor I deg. Hvem du hvem du har laget av.